det selv, men nå det sånn at jeg lat, ikke orker. Så la dere gjøre det. Det bra. Besten som jeg skal gjøre selv. Grad 2 så sent til sjøen. Ja, faen. Jeg kjente det siden jeg så små. Vet, helt ut, han må si ikke hvor små vi var. Grad 2, der nede. Så små. Man husker. Jeg kjente dere. Så var dere så små. Ikke hvor min. Den dagen så visste jeg at dere kom til å lykkes med et eller annet. I dag er det dagen. Det er det beste. Det er det beste. Kjøls Entertainment, de bare ruler, altså. Zain og Zaman, de tar av. De gjør alt bra. Helt perfekt. Lys, lyd, alt. Helt perfekt. Herlig og små. Gi meg klemmer, gi meg klemmer. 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 Ok, ok. Elsker deg, elsker deg. Yeah! Nigga, what?
mine and keep sweetheart. And I'm sad, but that is true. Anna, hva synes du om musikken? Dere to, du og sammen, har den gærneste musikksmaken her, ass. Seriøst? Det den beste noen gang. Det den beste. Rømse Entertainment tar alt. Vi bare går inn, tar hele kaka. Hva synes du om musikken? Det jævlig bra. Jeg har passet en time, men nå jeg oppe igjen. Så jeg har ikke fått med halvparten av musikken, men det jævlig bra. Hva synes dere om musikken, da? Musikken er jævlig bra. Veldig bra. Ja, vi er Erik og Astrid, og vi synes at musikken er bra, fordi vi kan danse til den. Derfor er musikken bra. Hva synes dere om DJ'en, da? DJ'en er bra, det jo. Fordi de mikser sanger som vi kan danse til. Det bare... Nei. Du blir fort... Nei, hva skjer da? Hæ? Nei. Herlig. Herlig. Jeg er kjempeflinke. Du vet det her kommer ut på Facebook? Nei. Jo. Listen, I got a question for everybody. Can everybody fuck it? Dans i tilbake her, chill her, Max, med jævla god plass. Ok, hør folkens. Her er meg. Hør folkens. Nå vi på vei til Flekkefjord. Vi har vært på Oppegård veldig tidlig i dag. Vært en suksessfull kveld, i hvert fall. De fleste var jo fornøyd, som vanlig. Og vi er ganske spente på hva som skjer i Kristiansand, da. Eller Flekkefjord, det er en time lengre unna Kristiansand. Men vi håper jo på det beste, da, fordi... Vi er ganske utslitte for å si det sånn. Klokka er 3:30, og vi er ute og kjører. Vi skal kjøre 4 timer til eller noe. Så ønsker oss lykke til, så ses vi snart igjen. Peace out.